Fortnite Battle Royale. Man, me never made it. Off. Oh my god, you're so, thank you, you're so kind. Shout out to this guy, because he's so good. Also, man, talk for two. Wait, what? Also, man, tusen talk for 8 subscribers, tror jeg. Eller 8, please kill me. Can I have shield? Aw, oh, thanks. Take this too. Thanks. Oops. Ja. Tusen takk for denne duen. Han det beste. I said you're the best on YouTube. And I talk Norwegian for, of course. But why won't you go to Anarchy? Shout out to this guy, that was the horriblest thing I have ever said. Oh my god! What the crap? Okay, what the crap? I see someone, I see someone! Come. Good job, Riven. Finish him, finish, finish. You're so kind. Probably we. Oh my god. A sniper? I'll take that before I got to drink my shield. Can you give me. Oh, nothing. Shall we go? It's far from the yeah, we need to go. The storm is coming in right now. Take this with pump. I said Daniel's going to die. We can cross this easily. If we can win this, you guys are legends. Yo, Iron. Need to meet at Dusty Depot. Go to this mountain, there's a person there. What?
The person on the mountain that I am looking for. I sniped him. Oh, good job. When did you start Fortnite? I got many wins. I don't see anyone at Dusty. What's that? Stay still. Come on. Other side there. Find the mountain. I snipe someone. Right to him. Oh yeah. That's hiking. In the direction I am taking to help. I'm gonna go kill him. Oh no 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 no. No oh, iron, please. There are two. They're going to kill me now. Three kills, so such a good. Go kill him. Did you see that no-scope? Oh my god. That no-scope was amazing. Let's go. We no-scope. To reach this the robot, but it ends in 4 to 5 days, and I need to reach the final thing, the Reaper. Oh my god, he has a butt that is so amazing, but still I need the Reaper. Why am I using a lady skin? Because that's cool. Oh, hell no, hell no, hell no.
baby, what's up? Music. No. That's nice. Oh no, okay. Oh my God. And I want to do solo, not squad. Baby, you're sorry. Sorry, sorry. Then we have to go to Greasy to get our challenges, to get our Reaper. Level 44 is kind of good. Almost level 50. One day, two levels. Good. But we have to go to Greasy to make this. Please say I did solo. Oh my. I always do this. I need to go to Greasy. There is Neil. Why is it going in the tilted? I'm going to Greasy. Greasy is good. Holy crap, look at this glitch. Oh my God, look at this glitch. I can't move the thing. I can just move my screen. If you guys are going to snub it, that sucks like crap. You know, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 245, it sucks. Why, you guys need to go get a life. Do you know you gotta go to Greasy? Go get a life, dude. Go to get a life. Like, literally, there, you're going to snub it. You go to snub it, that sucks like crap. Pleasant Tip's better. Like, even Wailing is better. Wailing, like, sucks like crap, but it's better than the freaking Snobby. Snobby is the horriblest place. Damn it, why am I playing with noobs? Please kill me. I have to take my PS4 to another area because I'm playing with my best friend Kumar. That guy that actually was mad because he didn't get the life. What? Find something. Okay, they don't see me. Are you damn it serious? This guy doesn't even know where I am. I have to go to Greasy. Run.
later almost. I'll go see who's online on my friends. This is online. Please play with me. Come on, where are you at? Oh! My friend Kuma is online. So let's talk with him. Is he in a group? Please say he's in a group. No! I'll just send a group. There we go. Now we join him. Zanny boy. Hello? Why is it not? Come on, dude. I'm not joining. The connection of it. Oh my god. Last man. You're blasted. Hello? Blaster. Hello. Blaster. Yeah. What? Huh? What's that? Ufo tarde mikken ut og inn. What the shit? Hallo? Ja. Hva det? Inne i gruppen din. Oh, okay. Do. Can we go to Greasy? Blaster? Join other? Blaster! Come on! Enjoy apartment. Let's go, Blue AR. Yeah.
den historien kul. Det den jeg ønsker meg, men fortsatt jeg vil ikke ha den. Fordi jeg liker mitt bedre. Hvem? Hvem du snakker til? Åh, oh, det Aloyte Gent. Jeg trenger dette challengene mine, ikke prøv. Jeg bare går dreper om. Søren. Han kommer. Han kommer til å aldri finne meg. Åh, nei, bare dreper han! Han er bunt deg! Jep. Okay. Okay, chill. Har dere den nye modellgreien? Nye modellkontrolleren, fordi jeg har den. Ja, et nytt den. Jeg inviter deg, come on. Må jeg gå da, tier 56. Blasterman, hvorfor står det ikke? Blasterman, hvorfor står det? Tier 86. Vel, min tier 89. Nei, jeg vil ikke ha fyll. Nei, fyll. Bli ready. Laster. What? Let's go. Yeah. Det mange ganger. Kan vi gå til Greasy, fordi jeg trenger det til kjeltene mine. Ok. Ah, jeg må også gjøre det i Fatal. Men kan vi, ja, vi kan gå dit etterpå. My brother, I found you. Look, my dear. Oh, that's on TV. Oh my god, jeg må ta bildet. Nei, kom an, vi må ta bildet. Klar. Ferdig. Gå. Nei. Klar. Ferdig. Gå. Vent, vi må lytte fram hverandre. Kom, kom. Yes! Perfekt, jeg må ta bildet. Kom an. Ta bildet. Nei! Greasy! Ja, hva er det? Han lyver gruppa.
Yep. Jeg tror jeg bare gjorde noe her. Ser du noen? Fordi jeg må drepe han. Ok, da må vi drepe dem. Lille tactical submachine gun. Den vil jeg ha. Jeg har vært dårlig. Jeg må drepe noen nå på tjenestene mine. Har du noe bra til meg? Jeg har ingen våpen. Det en burst oppe der? Vent, jeg skal sjekke de andre. Jeg gidder ikke ta en pistol. Jeg vil ta kisten! Det var en kiste. Vent, jeg vet hvor den er. Hvor er den? Kom an, hvor er dag? Der! Jep. Jo, jeg vil ikke ha denne! Jeg vil ikke ha denne. Jeg var bare børsen. Nå har jeg 5 minikjøls! La oss gå drepe de andre. Ok, pass. La meg drepe han! Got you! Kom. La meg ta lute, ass. Hva gjorde du? Sorry. La oss redde. Nope. Her min shield. Jeg trenger den pompen, ass. Jep, jeg kom. Jep, det er veldig lett at jeg må dabbe på dem. Han spekter til meg! Jeg dabber på han! Hallo? Hva det? Hallo? Hallo? Dark Rubber sit. Ja! Ok, ikke skrik! Du røkker U-Jonesene våre! La meg drepe han. Jeg må drepe han. Jeg må drepe han. Han oppe? Kan jeg drepe han? Hvor han? Hvor den? Er du sikker på at noen har vært her? Hæ? Jeg har ikke funnet han. Vil du legge en trap her, eller?
Se var den perfekta idén. Vänta, jag prövar att hålla på och göra något. Big shield. Bytte jag mot denna. Nej, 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 du ska ha denna. Nej, ta den. Nej, ta den. Japp. Ingen är här. Då kommer vi dansa med. Vi? Ja, vi är vänner. Ja, så följlig. Kom an. Men jag ska besöka någon idag och spela med dem. Vill du bli med? Jag ska ta med PlayStation. Okej. Han heter Komar. Granny boy. Jag tror en av de sista döda. För det har spektatet han mig. Nej, det stod det. Dark Rubber Spectator där. Och sånt och sånt. Kom. Ja. Men nu kan det vara 40. Jo, minigun. Jag vill bli bannad nu. För de älskar minigun. Pass på dig. Gå av, gå av. Blir du bannet? Oui. Oh my god. Oh my god. Oui. Oh my god, jag glitchar. Oh my god. Oh my god, hjälp mig. Oui. Varför blir man faktiskt bön? Oh my god, hjälp! Okej, det tar nog. Vad ska vi se jag gör detta mot den? Dytten lite, dytten, dytten. What? Men la meg sånn. Ja, vil jeg ha en sitte på oss? Nei, jeg vet hva du prøver å gjøre. Jeg vet hva du gjør. Se hva jeg kan gjøre. Se hva jeg kan gjøre. Nei, ta den ned, ta den ned. Jeg kan bare glitche opp. Jeg no-klippet. Det som du no-klipper. Prøv du. Jeg no-klippet alt. Har jeg no-klippet dette? Hva? Å nei! Du skal ha skylos. Kikk han. Kikk han. Kikk han. Kikk han da, hvis du ikke skjønner han.
Na, què va fer el vendment? Oh, un encara d'un joinador. I aquí qui era? Un aquí qui era? Jag tror jag måste ha en partysättning. Private. Nu gör jag partyn privat. Player limit, 2 players. Jag ska... What? Bara så... Bara vi ska leka, what? Har du sett, jeg no-scopet da jeg skulle joine deg, jeg død. Jeg skulle gå for det, og jeg shaker en hel launcher. Det var sånn 20 trillioner mennesker der. Ingen kan se meg heller, eller beina mine. Supply, la oss gå og ta supplyen. Jeg trenger det til challengene mine. Du ikke gay, vi kommer til å drepe noen. Du gay? Så hvorfor går det ikke da? Noen har lute og dratt, så ingen... Jeg tar disse, du kan ta granatene. Let's go, vil du rocket ride? Kom. Klar. Litt sånn, klar. Ferdig, gå. Yes! Ok. 8. Ok, kom. Takk. Klar. Kom her. Klar. Ferdig. Gå. Du seriøs? Klar. Ferdig. Hopp. Nei. Nei, ikke mer. Jeg bushcamper deg og bazooker. Camper deg bare til noobs. Kaste deg igjen, jeg må gå. Nei, ikke sånn! Ok, ok, gjør det igjen. Klar. Ferdig. Gå. Ok, det 17 folk igjen, vi kan drepe dem. Hvordan kan dette være plass til 17 folk? Har du wood? Har du wood? Ja,
I don't think supply. Oi. Da det 10 stykker igjen, vi har topp 10. Nei, vi har faktisk topp 10. Fordi de to folka er oss. Hvor er det går? Du går ut av ringen. Åja. Kan jeg bare ta det, og du kan ta luta? Ha det. Jeg hører folk, jeg hører folk, jeg hører folk. Jeg tror det. Nei, ingen er inne i stadion, men jeg hørte folk bytte våpen. Sky folk igjen! Nei. Hvor? Du tar den opp, og jeg tar den nede der. Hva? Oi. Kom her ned, kom ned, kom ned. Let's go, sniper. Nå, jeg vil ikke bytte rocket launcher, vennene min. Ja, to legendere, hva er du? Jeg er også en sniper. Fem folk igjen! Det tre folk igjen! Kan vi vinne dette? Hva? Vi løper rundt. De har bygget. Hvor er du? Der. Det er sikkert bare noobs igjen. Du vet at jeg rekorder dette på livestream. Jeg livestreamer, ja. Shoutout to this guy. Handyman, se! Ja! Jeg har fortsatt to gråa. Det er et squad. Bare at det er no fill. Drep du! Vi må hoppe til Greasy igjen, ass. Greasy var bra. Åh, jeg fikk en... Jeg er 10,90! Ja! Jeg fikk en ditt greie. Hvor er det? Pony! Sånn. Åh, nei, ikke squad.
Ska vi ta duo? Japp, nå skal vi i hvert fall vinne. Vi må bare bytte klær først. Å nei, jeg klarte ikke. Jeg kom til å plombe. Klikk over. Min også? Hvor masse wins har du på squad? Ja, også 5 og 7! 1 Japp. Jag har inte träffat på mig igång! Oh my god! Det är så dum! Big. Jag klarar inte skit åt! Jag tror han har bara gjort 10 upp. Oh my god, 10 tider till så får jag The Reaper. Holy shit. Oh my god. Let's go to Fatal. Okay, we go. Let's go to Fatal. Think that you can challenge from Fatal. Vilken sån ability har du som faller? Stjärna vill jag ha flames. Du vet att jag ska få mig en iPhone X. Yep. Vad ska du få? Hä? Men jag ska i hvert fall få iPhone X för det mor min och de svärdet så. Ja, nästan nog. Jag har 6000 pengar så jag trenger cirka 3000, 4000. Du tuller. Hvordan? Jo, jeg har YouTube-kanal, jeg lager som jeg akkurat nå. Og subscribe. Oh my god, da må jeg gjøre en celebration, fordi da har jeg 8 subscribers. Hva sa du? Skiter noen der? Hvorfor mistet du health? Hæ? Jeg har bandages og shield til deg. Jeg har ikke chug-chug, men jeg har big. Jeg har mellom. Chug-chug, ja. Dette er ikke chug-chug, så. Nei, jeg vil ikke drikke den. Her. Har du?
kill your room, am I? Drink then. Ok, vi gjør det samtidig, vi gjør det samtidig. Oh my god. Men hva bytter du mot den? Hva bytter du mot den? Oh yeah, takk. Jeg vil gå denne ringen i hvert fall. Åh, jeg gled... Åh! Se på meg! What? Yay! Jeg sitter fast! Oh my god, hva skjer på meg? Hva skjer? Hva skjer på meg? Oh my god! Se på meg, se på meg! Jeg rister! Jeg rister! Oh my god! What? The fleet! Oh! Here is Stin! The fleet! Yeah, I'm stuck. What will say here, Mike? I can't go away! Sonja, endly! Oh, no spaghetti, oh! Run. Pappaen din? Hvorfor, hvor var han? Hvorfor gleder du deg da? Skal vi få en ny skin, ja. Nei. Jeg hører folk skyte. Hva? Lol. Skal ta lute. Søren! Au! Jeg har ingen materials. Men, skal vi lage en trap-hus? Jeg har en trap. A plus. A plus. Er du en pony, eller? Se hvor god jeg er. Vent, ikke det. Holy macaroni, det var en stor tre. Ja. Du har vært der en gang. Skal vi gå til der bussen krasja? Eller har det blitt... Har du ingen våpen, eller? Jeg skal gå med hendene. Der er kulere. Se, du holder ingen bandages, det ser ut som at du har ingenting, og det er kulere. Fordi du holder ikke pickaxe.
Hard heavy bullets. Ask for some iron chest. What? Take it with my knife. Oh, perfect. Nu sitter jeg fast nede her. Hvordan skal jeg komme meg opp? Jeg kommer til å absolutt dø. Hjelp! Hjelp! Gjør ingen materials! Har folk vært her? Har folk vært her? Ja. Wow! Jeg må gå. Nei, jeg skjøt akkurat i hodet! Hvorfor døde ikke han? Det tok 200 av! Ja! Til hva? Ja, jeg må bytte klær fort også. Så kjøp nå. Jeg vet, men du fortsatt har greier, så du kan kjøpe det. Det ingen kode. Ikke på meg i hvert fall. På meg er det ingen koder. Hvorfor står det at det 95 folk og det ingen her? Det stille. Ja, i hvert fall nå kommer det 2000 folk. Hvor skal vi? Jeg skal til Greasy. Jeg skal til prison, hvorfor ikke? Jeg trenger kistene. Hvis du finner en kiste, du kan ta lute, men jeg trenger det bare for challengene mine. Na na, Andy? Hallo? Hallo? Jeg lever i gruppen hvis du ikke svarer nå. Hallo? Hallo? Handy? Hallo? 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 Handy? Har du AFK, eller? Ikke si at du har AFK.
Hello? What's up, da? Nine? Var det deg? Ja, se noen her! Jeg så noen hadde samme skin der oppe. Samme skin som deg. Har du funnet en kiste? Jeg trenger det til challengen min. Du kan ta lute, men jeg bare trenger kisten. Der, jeg hører en sexy kiste. Let's go, minishills. Så drikk den. Ikke drikk den, ikke drikk den, ikke drikk den, ikke drikk den. Nei, fordi jeg gir deg shield. Og da får du mer. Jeg skal gi deg en shield, da får du mer shield. Det er ikke bare så mye, fordi vi vet masse penger jeg har i banken min. Ikke banken min. Hører du denne posen? Hører du det? Alle de pengene jeg har firet, jeg tror 6000. Hva? Jeg hører folk! Se der! Kom opp. Jeg ser han. Hvor? Jeg så han også. Oh my god. Hvor kan jeg drepe han? Wow. Oh my god! Hvor han? Hvor? Trettial! 60! Ikke finish han, jeg må finish han. Fordi jeg trenger det til... Bare bli der, bli der! Tok han! Bolten, ok. Du tar bolten. Jeg har 95 health på denne pumpen. 95 health. Har du health til denne pumpen? P
pump. Ammo. Yeah, shotgun ammo. Thanks. Are blue air? Oh, like a blue. Okay, shoot us. No, then for why? Okay. Yep. Folk har bygget opp. Jeg tror de camper. Der suppressen. Hvor shield? Hvor kiste som vi kan åpne? Jeg tror de her. Kom. Jeg ser ingen. Ingenting. Skal vi ha en base her nå? Skal vi ha en base her? Okay. Vel, basen vår ser fint. Her det sånn vi kan slåss. Vent, ikke ta der, ikke ta der, ikke ta der. Jeg fikser den. Jeg vet også, vent, ikke. Oh my god. Nei, ikke gjør sånn. Hvorfor gjør du sånn? Ups. Sånn, ja. Vel, dette fint. Okay. What? Yeah, wait. I think also a little material. Supply, let's go ton. There are two supplies. Du tar den längsta. Oh, noen. Jag ser noen. De har ikke sniper. Da, de prøvde å snipe meg, De er nede der ved den andre supply-jobben vår. De kommer til å aldri ta basen vår. Thank you.
Ya bir gir. Wow, det är det finaste bas ni har sett. Nej, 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 nej! Vad? Var? Har du medium bullet? Ja. Ska vi gå och drepa han? Åh nej, jag missade han. Har du bandages? Bra. 19 folk igen oss. Wow! Det var fort. Fan. Thanks. Är han? Ska vi bo... Ska vi... Oh my god, det där är stort! Ja, vår basmål är sagt mer bra. Åh, jag vill inte leva denna babyn. Jag lagde en vindu. Fan. Va? Vad gjorde du? Någon är inte en grå hus, någon är inte en grå hus. Oh my god, gå till the basement, gå till the basement. Come on, look. Look. Nej, inte. Bara glad var en basement. Oh, perfekt, hur kan jag finna wood nu? Okay. No one has a fatal. No one proved to snipe me. Hvorfor er du inne i stormen? Det er ikke 8 igjen, dumming. Det er 7 igjen. Kom an! Ok, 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 vi må fikse det så. Basementen er her, ok? Kom an! Kom til bossen. Nei. Kan jeg være bilderen? Å nei, vi må live bossen vår. Nei, jeg vil ikke live min vakre base.
Nej! Basen! De är så fucking vacker. Say something, I'm giving up on you. I lost weight. Oh, I know. Jag kommer till att älska dig. What the fuck? Noen sniper. Det fem folk igjen. Så vi bare choppe ned oss. Jep, og så dreper vi dem. Oh my god. Oh my god. Nei! Er du seriøs? Vi må vinne igjen. Du må ikke jette. Du må ikke bare gå og rushe. Så. Vi skal fortsatt vinne. Jeg tror jeg kommer til å rekke The Reaper. Yep, jeg rekker The Reaper. Nei. Jeg vet, men jeg fortsatt får ikke lov. Nope. Men det ok, fordi jeg får V-Bucks i Battle Passen, så kan jeg bare kjøpe meg opp. Hvor skal vi? Nei, jeg vil ikke ta her. Fatal? Du... Vi går til Greasy. Ok. Kan vi gå til Tilted? Tror du at vi ikke burde gå til Tilted? Hvem drar til Lootlick? Hvor er du? Hvilken syn skal... Oh my god, det er flere trillioner folk her! Jeg må ta den pumpen. Åh, søren, det er en pistol. Er det en pump? Kan jeg ha den? Nå skal du drepe dem. Jeg ser noen. Grønn pump. Åh, nei! What? Hvordan? What? Hvorfor det glitcher opp? Jeg får ikke svine. Nei, jeg vil ikke kjøpe noe.
Dude, I thought that that iron Call of Duty skin. From World War II. Oh, I'm AFK. Baby, you're sorry. I'm not sorry. Do you know the way? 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 You do not know the way. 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 What? Hello? It's got the greasy version, will do. Vad gör du där uppe? Jag kan inte bara ut, nej! Jag vill köra pistol! I need you, my brother. You need to know the way. If you can be my brother. Ska ta skifta, gå väck. Oh. Finna vapen. Ja. Bägge två har vapen som flyger. Let's go pump. Holy crap, ringen er flere trillioner år. Kom, vi går og dreper folk. Det folk her en gang? Hvor? Okay, shh, shh. Reload! You didn't mean like a reloader. Pain, Mina. You ready? Ja, oh nei! Pengene mine falt! Pengene mine. Det sånn trillioner penger inne her som faller ned. Oh nei, ah! Alle pengene mine! Dollarene mine! Oh nei! Hva? Nei, jeg mistet det! Åh, nei! Oi, jeg er rik. Money, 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 money! Ok, chill! Pengene mine kommer ut! Jeg kan ikke liksom ta det nå! Holy crap! Nei! Jeg har mistet pikken min! Nei! Alle pengene mine faller ut! Oh my god, dette en disaster! Wow, vi time! Jeg går til Greasy! Jeg går til Greasy!
kan du høre alle disse pengene? Oh my god. Jeg kan ikke ha alt dette. Jeg må gi dette til banken. Hvordan kan jeg holde alle disse pengene bare i en pose som ødelagt? Perfekt, nå posen. Nei. Søren. En chug-chug. Pass på meg mens jeg må fikse pengene mine. Hvor? Jeg må drepe han, fordi jeg trenger det til challengene mine. Hvor han? Hvor? Give me ammo. Hvor han? La meg drøpe han. Gå! Kom! Ikke bli en trash can, dude! Nei! Nei! Du skjøyte ikke meg en gang! You ready? Wow! Du vet moren til fetteren min, henne kjøpte en iPhone X bare på grunn av bildene var dårlige. Ja, for det tar dårlig, så henne bare kjøpte en iPhone X bare på grunn av det. Ja! Henne har sånt av meg. Hvor vil du? Greasy? Låt gå til Lucky! For Lucky Lemon så er vi Lucky! Fordi da får du en ska! Når får vi en ska? Vi har ikke fått en ska enda! Vi har ikke fått en launchpad! What? Jeg vet. Det var mitt hus, ekling. Litt skjult. Ja, det ingen våpen enn her.
Yelp. Yelp, nu un prea vreo casa grenades pe mai. Ele, vei tu avea prea vreo bliven, man. Las prea vreo bliven, man. Cum da? Cum da? Nu ne chid drept mai. Ui, iar în șista. Alo? Hai. Iar în șirul ăsta. Dar Tom! Are you so skin? Do you suit your skins? Oh, you have 100 V-Bucks? So can I shop my op? No, I'm tier 92. Till det är 10 till så får jag en robot. Jag fick ett nytt loading screen där alert igen. Du vet, du vinner ikke alltid, men hvis du går her, du har veldig mye sjanse. Hvor går du? Kom on! Handy! Handy! Kom! Come on, you ugly. Oh my god, that's sure folks on go to tomato. Chop that there in full, then on full car. Yep. Chop. You'll see force. Yeah, I'm also chop, so through the thing on top of my iron burst. Nei, jeg skal drepe ham. Jeg er inne i dette huset.
Var det bara han? Slapp av meg, baby. Phew! Done. Han her. Der bagasjene. Bra at jeg reddet deg. Jag har inte mer. Så det är tomato. Så det kommer massa folk där hittar tomato. Åh! Oh! Teammate nons. Nej! Drep hon, drep hon, drep hon! Hermano, welcome. Gruppen är full för dem. Invite. Blast, hermano. Inviter han. Blast, hermano. Nej, inte med daddy. Og gled meg når jeg får en robot. Jeg på en grunn. Han har skinnet. Ok. Liva. Jag får denna Reaper. Jag har faktiskt räcker det Reaper för det är 35 dagar till och jag trenger 1 2 3 4 5 6 7 8 8 tider till så får jag den. Japp. Jag bara trenger lite tid. Kan ni hjälpa mig att göra SMG eliminations? Okej. Men vad är faktiskt SMG? Ha? Har du fått det? Ta den på. Okej, jag gör.
Acá fixe mi oso. Ay, ¿vosotros squad? ¡Nay! Leave match, leave match. What? Oh my god! Leave party. Oof. Come on. Daniel Marga. Son com. Holy. Hi, Bishara. Hi. Na, iki squad. Two. Jag vet inte hur matcher. Bara du har 10, 50. Varför köper du inte där 10 upp? Okej. Okay. Hur massa får du? Då får du inte massa pengar till ett till imorgon, vi ska dra till Sverige imorgon. Här, vi ska vara där länge. Norr. Vi har varit i Sverige. Vi kan gå till Pleasant. Jingle bell, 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 jingle bell. 3 1 Oh my god, låt oss bli sammen i været, låt oss bli sammen i været. Men kom. Hvor du? Kom litt ned. Hvor du? Nei, kom. Ta parskjut. Ja. Jingle. YOLO. Jag ser folk. They are fucked up. Tänk på bananer. Då gör det dig vinna. Let's go, jag fant vad heter. Tactical submachine gun. Nej, jag vet inte om det är den nya. Är det den som jag får challenge av? Ja. Jag kommer nå. Låt någon komma, jag måste dra. Köp dig! Där! Knocka han. Japp. Oh my god, hvor er han? Hvor blir det han? Nej, det stod nokket.
Juraron. Y hemos sido un foot. Oh my god. Oh my, I'm Oliva. Viste ese tipo. Bye, my friend. Ya llegaron. Event. Da, damn it. Yep. Så blir jeg snappet. Jeg må dra. Ja, ha det.